Hva er din drømmebil? Mine to drømmebiler står for meg på bordet her. En Mercedes McLaren SLR og en Lamborghini Reventon. Begge helt uoppnåelige sportsbiler for de fleste. Så det vi valgte å gjøre var å ta én leser, én finanskjendis, tre analytikere ut på et møte med deres drømmebiler. Vi valgte ut fem av de råeste bilene som er mulig å oppdrive i Norge, og tok med de her fem på en drømmetur rundt i Oslo. Her er resultatet. Oi, bra start. Gratis til Magne i ett år. Porsche, kanskje det råeste øyet? Porsche, det må jo en av det råeste. Ja. Nei, det turboen, altså. Ferrari, hva du får der, da? Kult. Den som kommer først til Holmen får en premie, da. Men dere må holde fartsgrensen. Og dere må ikke miste lappen, og dere må ikke for guds skyld krasje eller kjøre på noen. Så biten her, og så midten her, så sjekker jeg når man slår inn noe sykt, altså. Herregud. Det er en drøm. Sinnssykt fet. Det er deilig egetur. Porsche, den var helt rå, altså. Han gikk noe helt sykt, altså. Men ble du litt sånn perplekk, så at du ikke tørte å dra på? Nei, jeg tørte, å dra på litt, men jeg hadde jo... Ja, vet ikke hva sånn. Bilen er helt konge. Det er majestetisk komfort. For oss som begynner å bli voksen nå, så er det og som har kjørt litt konseptbiler, så er jo det her absolutt noe og som jeg kunne tenkt meg hatt. Nå kjørte jeg den der SLR-en i sted, så
Jeg har hørt at denne her billigere å bulke, men bank i bordet. Herregud. Fin avslappning for jobben. Jeg er mer nervøs nå enn jeg diskuterer med Trygve Hegnar. Greit, da kjører vi. Som har lokomotiv under panseret, så kjører i fartsgrensen på hjerten og trykker på gassen, så blir det vondt i ryggen og hjertet rett opp i halsen. Helt rødt. Dette en rakett, ikke en bil. Det som var originalideen til det her, da, var å finne den beste superbilen i Norge. Hva er den beste? Av dem som er her, så er det utvilsomt Mercedesen, men det har jo med, som sagt, at det er pris å gjøre. I forhold til prisen, så har jeg kjøpt Ferrari. Favoritten til nå, hvis jeg vekker fra pris, er vel egentlig Ferrari når jeg er med. Jeg synes det er vanskelig å plukke ut en favoritt her. Ja. Det er forskjellige klasser og forskjellige bruk på alle sammen. Så det er superbiler alle sammen. Jeg synes helt klart Ferrarien var spreket som morsomt å kjøre. Også baksetet, så kan det være viktig. Så den får førsteplassen hos meg. To av de skilte seg ut, og jeg følte meg rimelig komfortabel med dem, selv ikke har så mye erfaring. Og det er definitivt Ferrarien og Audien. Så de kom på nesten delt førsteplass.